Kjell Ingolf Ropstad, du kom i mål til slutt, men taxfree-kvoten satte fyr på forhandlingene helt i oppstarten. Hvorfor stemte dere for det? Alle har kjent KrF sin politikk. Vi mener at utvidelsen fra 4 flaske vin til 6 flaske var for mye, så vi stemte mot det i 2014. Og når det kom et forslag i Stortinget om nettopp det samme fra 1.1.2020, så stemte vi i tråd med KrF sin politikk. Kan ikke fortsette å samarbeide sånn, sier Helge André Njåstad. Du enig i det? Det i hvert fall viktig at den snakker godt sammen. Det var et forslag som kom opp i dag, og jeg skjønner at det kan ha skapt frustrasjon i Fremskrittspartiet. Samtidig så er det kjent KrF-politikk. Det berører ikke budsjettet for 2019, men jeg som sagt har forståelse for at det var krevende for Fremskrittspartiet. De ville også ha tilbake støtten til HRS, i tillegg til å beholde momsfri netthandel. Det fikk de heller ikke gjennomslag for. Hvor krevende tror du det blir for Fremskrittspartiet å skal vi si, beholde entusiasmen for dette regjeringsprosjektet når dere går inn? Vi er mest opptatt av at KrF skal få gjennomslag, og at KrF skal være det tydelige verdipartiet vi mener trengs i norsk politikk. Og det være seg gjennomslag for kristne verdier, eller for familiene, eller for miljø og fattigdom. Og mitt mål er jo å sikre at KrF er mest mulig gjennomslag, og så er jeg helt sikker på at andre vil passe på at Fremskrittspartiet får sine. Hva slags saker er det som ligger foran dere nå når dere skal ta fatt på sonderinger og senere regjeringsforhandling? Det vil jo være bredden av politikken. Vi må enes om alt, og spesielt viktig er det for KrF å få en god regjeringsplattform, fordi gjenger vi fra en mindretalsregjering til en flertallsregjering, så vet den at det den blir enig om i plattformen, det blir norsk politikk. Så enten det er bedre vilkår for familiene, kamp mot sorteringssamfunnet, god klima og fattigdomspolitikk, det vil være noen stikkord på det vi kommer til å løfte fram. Det virker som det er litt dårlig stemning akkurat nå. I KrF er det veldig god stemning med budsjettet, og så har vi vært gjennom et krevende veivalg, og det er til tid også, fordi det er helt naturlig at mange er skuffet. Så håper jeg at sånn som i dag, med de tydelige gjennomslagene vi har fått, også betyr noe for de som har vært skuffet, og viser at vi kan få fortsatt gode KrF-gjennomslag. Ja, hva har det vært det viktigste som har kommet på plass her i dag? Det er jo en historisk økning av barnetrygden. For første gang på over 20 år så øker vi den med 1000 kroner. Vi har øket minstepensjonen for enslig minstepensjonister med 4000 kroner. Mange av de lever i fattigdom, eller under fattigdomsgrenser, så det betyr enormt mye for deg. Så er det et godt klimabudsjett, det er et godt fattigdomsbudsjett, både i Norge, men også internasjonalt. Og det er mange viktige seire på egentlig alle felt.